kjempegale. Fred er ikke noe om det nye jobb. Og jeg vet det tar fra gangen. Det er veldig med rett ut. Og vi var litt der av en tegnskor. Så det er skru. Og vi er litt kul. Vi tenker kul. Og vi er på i skru. Og var ikke i skru. Og der er vi i skru. Vi tenker kul. Vi går på veggen. Det er kjempe flott. Vi mener til 70 person. Vi går på det ikke vi har. Vi kjører vi sånn. Kom, ta den og ser. Siden vi er på. Det er for ditt. Det er for ditt. Det er for ditt. Det er for ditt.